situasjoner oppstå. Så vi har hat, vi har uvitenhet. Dette kan overbevise neste min kjære islamske brødre. Da ansvaret ditt og mitt. Hva må vi gjøre? Jo, mine kjære islamske brødre, vi må lære om islam. Den kjære religionen islam. Og ikke nok med å lære, vi må praktisere det. Vi må lære om riktig islam og praktisere det i våre liv. Vi må ha kunnskap om islam. Vi må tilknytte oss de riktige lærde som sprer og lærer islam basert på kjærlighet. Kjærlighet til medmennesket. Vi må fortelle folk om islam. Men ikke nok med det. Vi må se ut som en muslim. Innsønne, oppførselen, opptreden, ikhlak, hvordan vi er i hverdagen. Mine kjære islamske brødre, vi må bli en ordentlig muslim. Ikke bare nok med det. Ikke bare nok med det. Det hjelper faktisk ikke å bare dele noe på sosiale medier. Man har ikke utført sin plikt etter min mening. Det hjelper ikke å bare dele et post på Facebook. Ja, nå har jeg gjort noe godt her. Nå kan folk bli opplyst. Mine kjære islamske brødre, hvis vi virkelig ønsker å gjøre noe for samfunnet, for menneskeheten, så må du og jeg ta steg i form av å ha kunnskap om islam, i form av god oppførsel, i form av hele tiden å være ambassadør for islam. Mine kjære islamske brødre, hva er grunnivå der? Grunnivå der er å ha freist i orden. Subhanallah. Som alle utdannelser, som alle steder man utdanner seg, man kan ikke hoppe over et semester. Jeg tar semester 1, 2, og så hopper jeg over tredje, og så tar jeg fjerde, femte, og så har jeg bachelorgrad. Det fungerer ikke, mine kjære islamske brødre. Vi må ha grunnivået i orden. Hvis vi har det grunnlige i orden, følger freis, så vil vi, inshallah, azawajal, være gode muslimer og gode samfunnsborgere. Vi har behov for dette i dag. Vi kan ikke la oss unnskylde at ja, media skaper denne islamofobien. Men hva har jeg bidratt til å dempe islamofobien? Hvordan har jeg vært en flink og god ambassadør for islam? Hvordan har jeg i vårt samfunn som er rammet her representert islam? Representert at det ikke er hat, det er kjærlighet til medmennesket. Har jeg gjort noe med det? Hvis ikke, så må vi gjøre noe med det. Mine kjære islamske brødre, dette er nettopp dav til islami. Nettopp dette som er dav til islami. Som sprer islam med kjærlighet. Som sprer islam med kjærlighet. Ikke bare til samfunnet, til ditt hjem, til dine brødre, til din ektefelle, til dine barn, til alle rundt deg. Slik at du skal bli et godt menneske. For å bli et godt menneske trenger vi hjelp. Vi trenger folk rundt oss. Vi trenger miljøet. Hvem skaper det? Jo, ved at du tar det første steget. Mine kjære islamske brødre, håper dere fikk med dere budskapet. Håper mitt budskap rørte deres hjerter. Ikke la det være slik at det er jeg som sier det. La mine ord, ta dere med mine ord. Ikke ta dere med at Abdul Star sa det. Ta med mine ord. Tenk over det. La oss i dag bli den beste ambassadøren til islam. For islam. Amin. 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 Amin.